Sola er på vei opp, og vi skal ut og teste årets nyheter. Velkommen til Fiskeskolen. Når det begynner å våres for alvor, trekker torsken fra Nordsjøen inn til grunnflakene langs kysten. Da er det mulig å få den på både pilk og opphenger. I forrige episode fisket vi torsk og lyr med lett utstyr ute i havet. Under veldig fine forhold og nesten uten strøm. Denne gangen er det langt mer bevegelse i sjøen, og dermed må de litt kraftigere stengene og tyngre pilkene i aksjon. Men fiskemetoden er den samme, der det altså pilkes og jigges fra bunnen og oppover i sjøen, slik at alle vannlag blir avfisket. Rovfisken følger nemlig etter de mindre byttefiskene når de flytter seg vekk fra bunnen, og da er det selvfølgelig der de store ferdes en ønsker å fiske. Litt oppe. Litt så jigger jeg pitt litt opp. Hva er det? Han er sint, det. Det er en bra fisk. Sjølysene funker. Denne gangen er det to av 2023-nyhetene våre som skal i aksjon. Nemlig Søvik Røst i rosa og Søvik Røst i oliven. Begge med sjølysende stripe i buken. Disse fargekombinasjonene er ekstremt effektive på den bananformede Søvik Torsken-pilken, og nå er de altså overført til den hurtigsynkende Søvik Røst. Pilkene brukes i kombinasjon med den uhyre giftige Tobis-imitasjonen Eddie Jelly. Dobbelyr, Røst og Eddie Jelly. Yes. Funker da. Elsker da. Mamma! Mamma mia! Ja, det var han, vet du. Flott start. Nydelig fisk. Det er flott den dette. Helvete mat. Det er jo grisfin. Det er flott den, Tore. Jesus. God sorten. Rosa Røst.
Faen, den var bra tak i, altså. Det er noe her da, det er noe. Den var fin. Der har du den. Din er svær. Slå den til, da. Hæ? Det er jo grisesvær, da. Han bare vet ikke at han er kroppet. Nå merker han det. Nå tok han så jævlig her. Faen! Der er det. Nei! Det var helt uvørn, tror jeg. Jeg var ikke noe. Fy helvete! Så du det? Jeg var helt vilde plutselig. Helt stort. Stort stunga. Jeg kommer. Ja. Å, herre fred, det er en kjempelyd. Det er skikkelig dyr. Held han. Halleluja! Steik! Sjekk den lyren nå. Søvik, røst, oliven, 300 gram. Ja! Det var skikkelig fisk. Det var fin. Til dette pilkefisket er det to forskjellige stenger i bruk. Både den korte og lette prejigstikk, og den litt lengre og tyngre låsen på eiger. Her er det nemlig nok så tung redskap i enden av snøret, og det er litt smaksak hvor kraftig en velger å fiske. Begge stengene er utstyrt med Prewinder sneller, fylt opp med låsen Compact 8-braid og rigget med fortomsmateriale av Presoft Leader. Mellom pilk og leader brukes bunnsolide Søvik kulelagersvivler med hempe. Teknikken blir å ta ett pilk, ett sveiv, så du har kontakt hele veien opp. Kjenner du nappet, så er det bare å måke til og gi et godt tilslag. Da får du fiske hele vannsøylen, og så er det fisk fra bunn på 90 meter. Oppover til 70. Der er han! Og da... Men han slapp. Og da treffer du fisken til slutt. Så nå har det napp. Da prøver jeg å pilke litt der i det skiktet. I og med at da er det fisk sannsynligvis her. Der er han! Det er en bra fisk. Mamma! Det er skikkelig saker. Her går vi. Det var 25 meter av botten. Den tok også. Her tror jeg er torsk. Ser den på stonga på den måten beveger seg. Rykker til. Faen, så datt! Faen meg av din dag! Du er helt håpløs! Faens drit! Livner i lunder og knytter i scenen. Bamsen på.
Nå var du heldig å miste et par her. Jeg kjenner jeg er litt nervøs. Dette er en meget flott fisk. Det er derfor jeg tar det med ro med. Selv om jeg er rolig og avbalansert når jeg mister en fisk, så kan det hende jeg blir litt smågretten hvis den er dette. Vent, Tore. Jeg har ikke hørt den. Jeg har ikke hørt en negativ bose. Du må sparke bort med kleppen her. Tror jeg. Har du fisk? Yeah! Oi! Hva er vi da? Helvete! Men du, når du får tid, så bare hiver jeg ned på gulvet og sparker den ned. Det er passning i verdensklasse! Det er omtrent som Messi! Når han slår gjennom rubbspasning til Alvarez. Ja, nå ser jeg han kommer her. Ja, men jeg ser fisken nå. Bare vent, nå skal jeg løsne. Jeg skal bare få opp ned. Jeg bør ikke komme bort. Bare hold strekken nede. Ja. Inga er fine. Hohoho! Satan! Ja! Hohoho! Joi, joi, joi! Helv! Yes! Den var fin! Fy faen! Det er to siffrene her. Her er vi oppe i to siffrene. Oi. Sjekk den fisken her. Eddien, godt inn i kjeften. Steik, det var artig å få. Yes! Herlig fisk. Woohoo! Den var fin, ass. Her er toren på innsveivingen her bak. Jeg skal hjelpe. Det er din her, da. Rolig. Steike! Nå snakker vi, Tore. Jesus. Det er mening i. Ja, fint. I dag blir det da brukt jigstick i 500 gram. Veldig flott stang å fylke torsk med. Solid rygg jo. Kjenne nappa. Veldig behagelig å fiske med. Og så demper hun godt slaget til torsken når den prøver å vrenge seg av. Så det er behagelig. Snella, det er Preywinder 12 HS. Den er snella jeg har hatt lenge. Funker strålende. Jamm og fin brems. Veldig lett å sveive med. Oi. Steik. Der er han. Oi, helst. Nå ser han hvor fint stangen ligger og demper slaget. Bare senker stangen litt. Hvis han begynner å dra, så slipper du å få disse harde påkjenningene på kroken. Hvis den sitter bare i skinnet. Nå må jeg være litt varsom. Vær varsom. Oi, helsike, den er helt løs. Der datte han av, akkurat i øyeblikket. Og det er godt å ha klepp. Ja, flott fisk. Der var han.
Nydelig flott fisk. Satt bare helt ute i lippa. Av og til så må en ha en klepp. Ja, da er sola begynner å gå ned bak oss her. Godt fornøyd med dagen. Flere fisk opp over tid. Og masse bra annet, både torsk og lyr. Så da får vi si takk for denne gang, og se oss neste gang. Well, here I am, just wasting time of my